Endelig kan NTNU presentere resultatene av naloksonstudien sin. I det vitenskapelige tidsskriftet Addiction kan vi nå fortelle hvordan det har gått i NINA-studien. Siden 2018 har ambulansearbeidere i Oslo og Trondheim inkludert pasienter med mistenkt morfinstoffoverdose i denne studien. Hos pasienten, etter at de har startet med pustehjelp og førstehjelp, har de åpnet en sånn boks hvor de har gitt en sprøyte og en nesespray. I halvparten av tilfellene har det vært 0,8 mg naloxon i sprøyta og vann i nesesprayen, og den andre halvparten 1,4 mg naloxon i nesesprayen og saltvann i sprøyta. På den måten har de ikke visst hvilken behandling de har gitt. De har vært blinde, og så har de målt hvor lang tid det går før pasienten begynner å puste. Målet med studien var å se om det ikke var stor forskjell mellom de to måtene å gi motgiften naloxon på. Og etter at 201 pasienter er inkludert og analysert, kan vi endelig gi svaret. Det viser seg at for de som fikk 0,8 mg naloxon i skulderen, så våkna så mange som 97%. Og i den gruppa som fikk nesespray, da våkna 80%. Og når vi måler opp, så er det større forskjell på de to enn det vi hadde regnet med og hypotese på da vi begynte. Men vi er kjempefornøyd med det resultatet. 80% på første dose med nesespray, som begynner å puste igjen innen 10 minutter, det er kjempebra. Og det at 97% begynner med den andre, ja, det er kanskje til og med nesten for mye. Nesesprayen skal jo som oftest bli brukt før ambulansen kommer, og av vanlige folk som kameratredning. Det kan gis flere sprayer senere hvis man trenger, mer naloxon når ambulansen kommer. Og for ambulansepersonell så er kanskje den første dosen litt for stor hvis 97% våkner av den første. Vi vil nemlig være litt forsiktige med naloxon også for å hindre abstinens. Det er den mest frykta bivirkningen. Og det ser vi i denne studien, at i gruppa som får injeksjon i skulderen er det mer abstinens enn hos de som får nesespray. Dette er en helt unik studie som ikke hadde vært mulig uten den fantastiske innsatsen som ambulansepersonell som har inkludert har gjort. De brukerne som har vært involvert i brukerrådet, og den støtten både ambulansetjenestene i Oslo og Trondheim og NTNU har gitt over mange år. Vi håper at resultatene kan være nyttige både for å evaluere nesespray og ambulansebehandling, og kanskje være en inspirasjon videre i fagfeltet prehospital akuttmedisin til lignende studier. Jeg håper dere leser artikkelen, ta kontakt hvis det er noe, og ikke minst tusen takk til alle som har bidratt.